Det dere vil se I denne filmen, det lovlig. Alt godkjent av grunneier, politi og brannvesen. Det finnes veldig mange måter å bruke en banebil på, eller en driftingbil. Det selvfølgelig konkurranse, showkjøring, og noe av det beste jeg vet, det å bruke den når jeg skal glede andre. Til morgen I dag, da fikk jeg en telefon, en som var 50 år, han ønsker å... Nå kommer du og forstyrrer meg midt I vloggen! Paul Hestnes skal hjelpe meg I dag. Yes, sir! Breislavvinner I 2004. Yes. Yes, på Rudskogen med Volvo 240. Ja. Som jeg sa nå, det mange måter å bruke en banebil på. Det konkurranse, det showkjøring, og noe av det beste jeg vet, det å glede andre. Så I dag så skal vi glede en som 50 år. Det ikke deg enda. Det ikke like, det ikke så lenge til, men neida. Så nå skal vi gjøre klart. Venter vi også på Petter, min gamle mekaniker. Han skal være med. Pass på, vi og sender på plassen, så skal vi få varme opp bilen, og så får vi se oss det der. Det blir bare gøy. Det blir det. Ja. Bra. For å overraske en 50-åring. Jeg aner ikke hvem det Fikk bestilling fra en som hadde lyst til å imponere eller gi en gave til kameraten sin. Dette blir veldig bra. Yeah.
synes du dette var? Jeg synes det var helt rått, sinnssykt. Det Grom 50-årsgave, det? Ja, det var helt fenomenalt. Takk for en vanvittig opplevelse. Det var hyggelig. Helt sagt. Det gøy å ikke bare, det gøy å bruke bilen til noe mer enn bare konkurranse. Det gøy å glede andre også. Ja, men det skal du ha. Det helt makaløst. Hva skjer videre nå, skal dere... Man vet ikke, så nå skal vi på neste befaring. Åja! Ja faen, det du snakket om i sted var enda verre enn det her da. Ja, uten bakgrunnen. Nå har vi kvitten en gang for alle. Nei, det bra. Skal vi videre, og så har vi ikke perlet hva vi skal nå. Nei. Nei, jeg går til ikke skal ha den videre, for det hørtes veldig dramatisk ut, det han skal på nå, så... Nei, jeg vet ikke hva han går til nå. Nei. Ha det bra. Ja, veldig bra. Nei, Søvre, tusen takk. Bare hyggelig, kos dere videre. Mega, takk for det. Ha det. Da jeg tilbake I verste med bilen, og som dere så, så var det en veldig, veldig, veldig kva 50-årsgave. Tusen takk for oppdraget. Og igjen, alt som ble gjort I denne filmen lovlig gjort. Alt av søknader med på politi, brand og eier av plassen. Så ikke gjør dette her selv, uten å ha ting ordentlig på stell. Takk for meg.